Bane 3, Ryan Bailey. Bane 4, Justin Gatlin. Bane 5, Mike Rogers. Ja, en kjapp start var dette på Mike Rogers ved hvitt planebane her. Så kommer Justin Gatlin rett, og han greier vel etter Justin Gatlin igjen. Ja da, 9.88. En forsterk vind her også. Pluss 2.6. Men på ny. En bekreftelse på at Justin Gatlin blir å regne med.